Olfaksjon eller lukt en prosess som begynner med trådlignende stereociller som kler innsiden av nesehulen. Denne kledningen kalles olfaktorisk epitel. Når luft kommer inn i nesehulen, vil noen kjemikalier binde seg til og aktivere nervereseptorer på disse trådene. Denne stimulien sender et signal til nevroner koblet til epitelcellene. Nevronene bærer signalet videre fra nesehulen gjennom åpninger i os etmoidale og videre til luktelappen i fremre skallegrop. Deretter går signalet videre gjennom første kranialnerve til hjernebarken i tinninglappen og andre områder i hjernen.